Ikke gå fra meg. Kom igjen. Hei. Bak, bak. Bak, bak. Ja, der går han. Det går sånn derfra. De kan gå gjennom der. Ja, det er tull. Det er flere. Wow! Hele flokken kommer. De er svære, altså. Jeg tror det er Rhode Island Red. Jeg er dårlig på de rødbrune rasene. De hvite og svarte er Sussex, og de brune tror jeg er Rhode Island Red, men jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Titt hei.